Aritmetisk rekke, serielån. Et serielån er karakterisert ved at avdraget konstant, slik at både terminbeløp og renta vil da endre seg, mens denne konstant. Altså, denne konstant. Og størrelsen på dette avdraget, når det konstant, det jo lik K0 delt på N. Og la oss se på et eksempel. Om for eksempel et lån på 30 000 kroner, K0 30 000, og vi skal betale tilbake det i løpet av 3 terminer. Da vil det her bli 30 000 nok delt på 3, som lik 10 000 kroner. Det betyr at hvis vi tar opp et lån på 30 000, og skal betale det tilbake ved hjelp av et serielån med konstant avdrag, altså, så må vi betale hvert avdrag være på 10 000 kroner. Da lånet innfridd etter 3 terminer. Og la oss se på et konkret eksempel der vi ønsker å finne hvor mye rente vi må betale etter 3 terminer, for eksempel, i et serielån, og prøve å finne en formel for dette her. Finne formel. Så vi skal finne en formel for dette og se på et eksempel der vi har n lik 3, og så bare generaliserer vi det helt til slutt, slik at når vi ikke har 3, men n terminer, så blir generaliseringen åpenbar. Og når vi har bare 3 terminer, så har vi litt mer kontroll på det, så la oss starte der. Så vi tar opp et lån på 30 000 kroner, så det får vi her. Og det første året så har vi da skylder vi banken 30 000. Så ved slutten av år 1, eller begynnelsen av år 2 om du vil, så foretar vi vår første avdragsinnbetaling, som 10 000. Da det 30 000 minus 10 000, så i dette året, år 2, i denne perioden, så det 20 000 kroner vi skylder banken. Så kommer vi hit, og vi betaler et andre avdraget vårt, som gjør at vi da tar og betaler inn nye 10 000. Så da det tredje og siste året, så skylder vi på banken 10 000 kroner. Og så på slutten av det tredje og siste året, så betaler vi det tredje og siste avdraget, og da skylder vi banken 0 kroner her, og da lånet innfridd. Lån innfridd. Med andre ord, det første året så betaler vi renta av 30 000 kroner. Det andre året betaler vi renta av 20 000 kroner. Og det tredje og siste året så betaler vi renta av 10 000 kroner. Slik at vi betaler mindre og mindre rente etter hvert som tida går, og det jo rimelig intuitivt. Så la oss se litt på det der og regne litt på detaljene. Så hvis vi skal regne ut renta for år 1, A1, så det lik. Da har vi 30 000 kroner, altså K0 ganger renta. Hva nå en renta i? År 2, renta vi har i år 2 jo, vi skal betale renta av 20 000. Men det det samme som K0 minus 1 ganger K0 delt på N. Og så renta av det. Altså renta av 20 000. Og renta vi betaler det tredje året, det jo renta av 10 000 kroner, så det blir K0 minus 2 ganger K0 delt på N ganger rente. Så dette her altså rente år 1, dette rente år 2, og dette rente år 3. Slik at total rente vi har betalt for alle de 3 årene å summere renta for hvert år. Total rente, og vi kaller den RN-serie. Det lik rente første året pluss rente andre året pluss rente tredje året. Men det her jo en sum, og det sum av en rekke. Så la oss finne ut hvilken type rekke det her og da kanskje vi kan bruke noen formler vi har lært om tidligere. Så la oss se litt på det. Type
en rekke. Så la oss prøve da å ta differensen mellom to påfølgende ledd, og tar da A1 minus A2 først, som blir K0R, K0 gang R minus dette uttrykket der, A2, som er parentes. K0 minus 1 gange K0N gange R. Og når vi ganger inn R'en der, så går den K0'en der mot en K0'en der, slik at den og den kansellerer. Det innser vi når vi ganger inn R. Minus og minus gir pluss, og da blir det K0 gange R, må vi huske på, delt på N. K0 gange R, delt på N. Så det her er altså like en konstant. Så tar vi neste differensen mellom de to neste ledet, A2 minus A3. Det er lik det der ledet minus dette ledet, som blir parentes. K0 minus 1 ganger K0N ganger rente minus parentes dette ledet, som er K02 ganger K0N ganger R. Og da ser vi at igjen da, så blir K0R der minus K0R, så den går mot den når vi ganger inn R der og R der. Og så har vi der minus 1 ganger det ledet der, minus og minus pluss 2 ganger samme ledet. Og 2 minus 1 er 1, slik at da står vi igjen bare med det ledet der, K0R delt på N. Så dette her er en konstant, og det er den samme konstanten. Og en rekke der to påfølgende ledd, differensen mellom to påfølgende ledd er konstant, det er aritmetisk rekke. Og da vet vi fra en tidligere video at summen av en aritmetisk rekke er gitt ved denne formelen. For vi nå har funnet ut at det her, på grunn av dette, så er dette her en aritmetisk rekke. Fordi at differensen mellom to ledd er en konstant D. Og vi ser at aritmetisk rekke, hvis vi flytter den over dit, så er altså A i pluss 1 minus AI, eller ikke en konstant D. Og da er altså dette her i aritmetisk rekke. Da vet vi at denne summen som vi ønsker å finne, den er gitt ved denne formen. Og da har vi egentlig alt vi trenger, fordi at N er jo 3. A1 er gitt ved det her, og A3 er gitt ved dette leddet. Da skal jeg ha bare en liten digresjon her, nemlig at den toeren her kan vi skrive som N minus 1. Og når vi gjør det, så vil den A3-en her, det vil da være K0 ganger R delt på 3. Så det her skal vi bare bruke oss av, og du innser det, bare ved å sette den N minus 1 i stedet for 2 her, så innser du at A3 er gitt ved denne. Den mellomregningen kan du gjerne gjøre selv. Og da er vi nesten i mål, for når vi nå skal finne R3-serie, som altså er en totale renta, så er det gitt ved denne formel. Da kan vi bare sette inn N lik 3. A1, den var jo lik dette, som er K0 ganger R, pluss A3, som var gitt ved leddet her, K0 ganger R delt på 3. Og det skal vi, alt sammen skal vi dele på 2, ifølge den formelen. Så ganger vi inn det her, og så får vi altså 3 ganger K0R pluss, så ganger vi inn den treeren der, og så går den treeren mot den treeren, og vi står igjen med K0R halve. Og K0R er en felles faktor som vi setter utenfor, og da er det K0 ganger R 3 pluss 1 halve. Grunnen til at de skrev det akkurat på den formen her, altså at de ikke slo sammen at 3 pluss 1, det er jo 4, og skrev det på formen 3 pluss 1, er det at dersom vi har n-led, så vil den treeren der gå mot n,
Og den treeren der, det den samme som den treeren der. Slik at da vil den gå mot n i det tilfelle når vi har n antall terminer. Og det her et så viktig resultat av at vi skal ta og oppsummere det i en læresetning, nemlig at det totale rentebeløpet som må betales for et serielån i løpet av lånets løpetid, det gitt ved denne formelen, og vi ser jo at dette det samme, K0R, n pluss 1 halve, der R serie altså er totalt rentebeløpet etter n terminer, K0 er altså lånets størrelse, 30.000 i det vi så på i stad, n er antall terminer, 3 i det tilfellet der, og R er den renta som er nødt å være konstant i hele lånets løpetid. Da gjelder denne læresetningen, og da har vi altså en formel for serielån, den totale renta for et serielån etter n antall terminer.